dag er vi veldig dårlig forberedt, og det er rett og slett med vilje. Hele poenget med denne serien er at vi skal tilbringe 2 timer i hver kommune. Som om vi var på gjennomreise, som jo mange er i våre deler av landet. Og vi skal prøve å finne ut hva kan vi oppleve i løpet av denne tilfeldige tida. Og i dag, altså Skøye kommune. Vi skal tilbringe 2 timer på Skøye. Hva må vi få med oss å gjøre da? Ja, hva det skulle være? Nei, det er ikke faktisk ikke. Det er jo ikke noe sånn spesiell, bortsett fra brua. Hei! Hallo, ikke ut i veien. Du, vi er liksom litt på gjennomreise i Skøye. Og så skal vi skal være her i bare 2 timer. Og da lurer vi på hva i alle dager vi skal finne på mens vi er her. Murvika! Skal dere til Murvika? Ja! Får vi lov å være med da? Ja! Hallo! Jeg lurte på om dere kunne hjelpe med å måle badetemperaturen her. Hei! Hvor mange grader er det i vannet her på Skøye? 16. Det er jo veldig bra, egentlig. Brannbilen kom! Oppe. Tør du å bade, da? Yes, jeg hopper i skolen! Ja. Nei, det er ikke noe feil. Jeg har ikke så lyst til å bade. Nei, ikke heller. Da lar vi være, hva? Hvor gammel er dere? Jeg er 9-10. Fortell litt om hvordan det er å bo på Skøye, sånn en typisk dag på Skøye. Hvordan er den? Det er mange som leker og springer rundt. Og så det er veldig stilt og fredelig her. Liker du best å være inne, bare å sitte og se på TV og spille PlayStation og sånt hele dagen da? Nei. Hæ? Det er kjedelig. Hallo! Hva er det som er så kjekt med Murvika her vi står nå? Å finne krabbe og bade. Tør du å holde døra? Det er ikke farlig. Ja. De er mer redd for oss. Så nå har alle sikkerhetssertifikat. Hør hva så? Her må vi inn og se da. Et gartneri liksom midt i ingenting. Hallo! Vi er på Prestemarka i Skøye kommune. Vi er en arbeidsplass for psykisk utvikling sammen. Akkurat her så driver vi med blomster. Men vi har både vedproduksjon og laget bord og ja, produksjon for Stordal. Sånne her dyrker dere frem og så selger dere det videre til folk som vil ha blomster. Ja. Tror du de blir glad? Ja. Kjempefine. Ja. Vi hiver det som er stygt, og så må vi prøve å få gi vekk litt av det som vi har igjen. Jeg kan godt ta noe. Ja, du vil det, ja. Ja, kanskje du skal få det en fin en. Gratis blomst! Nei, det er veldig fint da. Kan du ta en setere tur? Jeg seter også. Ja. Ja, det blir litt ambisiøst for meg kjenne i dag, altså. Klappe dyr er fint. Ja. Ja, nei, men takk for det. Nå skal vi på kafé, tenker jeg. Ja, flott. Ok, ha det bra. Ja, ha det. Vi prøver å finne noe som heter Gomerhuset, vi. Ja, er dere stengt? Ja, vi har det. Ja, så dumt da.
Så her er det egentlig stengt, men så får vi kaffe likevel. Hvor grei du er, altså. Skøyestandard. Gommerhuset er et kulturhus for ungdommer, voksne og pensjonister, stort sett for alle. Men er det noe å finne på Skøye sånn, på en, si en torsdagskveld? Hva du gjør da? Nei, enten så er jeg på trening, eller så, ja, vi kan jo ofte være her inne. Og... Eller så er det ofte budagjengen som sitter på priks. Men så har vi treningssenter med her inne, da. Det er det. Vi fikk, 360 000 til å få treningssenter og møbler der inne. Så må du ha hjulpet her, da? Ja. Helt kurant. Ja. Nei, men da skal vi ta oss en tur videre, vi, så se hva annet vi finner på Skøye. Ja, det kan vi gjøre. Takk, ha det godt. Det var 2 timer i Skøye kommune, det. Fort som bare det. Hva har vi lært? Det går an å få seg gratis mat og drikke. Du kan alltid slumpe til å få en plante. Frisk luft, hyggelige folk, Skøye kommune.